På verdensbasis dør det over 3 millioner mennesker hvert år av hjertestans. En av de tingene som vi er helt sikre på etter utallige år med forskning, er at opplæring på hjertelungeredning har en veldig direkte effekt på økt overlevelse fra hjertestans. Så ved å trene opp flere folk, så vil overlevelsen gå opp. I Lærdal så jobber vi mot vår misjon, som er Helping Save Lives. Det vil si at alt vi gjør er relatert til en eller annen form for livredning. Design spiller en veldig viktig rolle, helt fra tilbake fra grunnleggeren til selskapet, som var veldig tidlig design-minded fyr, og satt brukeren veldig i sentrum, fokuserte veldig på ekte brukerbehov, sammen med muligheter for teknologi, og satt det sammen og skapte verdi. I Lærdal så har vi en satt designprosess som vi jobber med. Så i starten, da, hvis vi får et problem, så er det vår oppgave da, som designer å gå ut og finne mest mulig kunnskap og se hva vi kan jobbe med innenfor dette området. For eksempel, vi kan være ute på sykehus og observere. Vi kan ta kontakt med de ulike leger og sykepleiere. Spørsmål om området vi jobber inn for å intervjue dem og få kunnskap. En av hovedbærebjelkene i Lærdal er trening på hjertelungeredning. Det er en av de tingene som vi vet har veldig gunstig påvirkning på overlevelse for hjertestans. Og det skjer ved at folk går på kurs, og det har de gjort i 50 år. Jeg har sikkert vært på 100 kurs selv, og mange er flinke kursinstruktører, men HLR-kurs generelt er ganske kjedelig. Så utgangspunktet vårt var å tenke, hvordan kan vi gjøre det mer spennende, mer gøy? Og vi sammenlignet det litt med tran. Det var arbeidshypotesen vår, da. Hvordan kan vi ta den tran-lignende tingen, gjøre noe med det, sånn at det blir mindre tran og mer gøy? I Lærdal så prøver vi alltid å sette opp gode produkt-trioer, product manager, en tech og en design lead. Det er mellom når du klarer å sette forretning og teknologi og design eller brukerinnsikt sammen, at du får ordentlig verdi. En av de første veiene vi begynte å tenke på var liksom spill eller gamification, som handler om å bruke spillmekanismer for å gjøre noe som er repetitivt eller kjedelig eller litt sånn traurig og til mer spennende. Og det var jo nettopp det som vi prøvde ganske tidlig da, ved å jobbe med en ganske sånn tverrfaglig gruppe der noen klarte å lage en smart matematisk algoritme for å beregne og måle kvalitet. Og så lagde vi en tidlig prototyp av noe som så ut som et sånn hestvedløp. Det var bare en prikk på en skjerm egentlig i starten. Så tok vi den med oss ut til ekte folk som er veldig opptatt av hjertelungredning, og lot de prøve det. Og det var en sånn umiddelbar jubel med en gang, selv med den litt kjipe første versjonen. Her var det noe som skapte engasjement, som gjorde at folk kom tilbake og spurte, kan jeg få prøve en gang til? Vi sitter foran dataen og lager ting som du tror kan funke, men så gjelder det å teste med de som faktisk skal bruke det, og se hvordan det er i den settingen. CPRAs er en litt ny måte å visualisere performance i hjertelungredning. Sånn at jo bedre kvalitet HLR-en har, eller jo bedre kvalitet du gjør, jo fortere går ambulansen på skjermen. Så det er bare en visualisering av kvalitet. Treningen er akkurat den samme. Der god HLR gjør at du vinner konkurransen. Du kommer først i mål. Dårlig HLR vil gjøre at du sakker akterut og kommer sist. Jeg synes det er mye kjekkere å holde kurs når man kan bruke CPR Race, fordi at folk blir mye mer engasjert. Og det er lettere for oss som instruktører å drive med veiledning, fordi at vi har noen skjerm som hjelper oss med det. I helseteknologi så ser jeg et utrolig behov for å bruke design i den prosessen. I forhold til å forenkle og forbedre, så vi kan øke pasientsikkerheten, vi kan øke kvaliteten på helsetjenester som blir levert. Så jeg tror design har en utrolig viktig rolle å spille der fremtidig. En viktig ting hvis man skal jobbe med design er jo å gi design den plassen det trenger for å få verdien ut av arbeidet. Og det handler jo i stor grad om å gi designerne et problem å løse, snarere enn en ting å bygge. Det som jo mange gjør feil er jo at de antar at de har et problem, og så antar de at de kom på selv en kjempegod løsning, så ber de noen om å gå og lage den løsningen. Du går glipp av alle de andre problemene som du kanskje burde ha løst i stedet. Og du går glipp av alle de andre gode løsningene på det valgte problemet som du sprang etter.